det var som å sykle i en oase. Det var bare utrolig vakkert. Jeg måtte bare stoppe hele laget mitt på det ene punktet, og så sier bare, se på dette her, liksom. Vi sto på så utsikten over da. Det var bare helt sinnssykt. Jeg tror det egentlig var bra vi ikke visste hva vi skulle.